Sandefjord fotball en realitet, og visjonen den klinkende klar. Eliteseriespill innen år 2003. Vi har tatt turen til Oslo for å snakke med noen som kan mye om fotball, og som veldig interessert i fotball. Ja, ingen kan mer. Arne Skeie, livets rett for Sandefjord dette her? Det håper jeg jo. Erfaringene nå med Odd Grenland har vært store. De skulle opp, og de kom opp. Og for meg så det jo veldig morsomt, for Sandefjord for meg fotball, det historie, det kultur, og det hadde gledet meg veldig hvis Sandefjord kom tilbake og var en maktfaktor i norsk fotball, som laget var på 50-tallet, da de var i hovedserien og til og med kom til to cupmesterskap i 57 og 59. Og la oss håpe at Sandefjord nå kan bli lokomotivet igjen for Vestfold-fotballen. Jeg synes personlig, ikke for at dere her, så det jo veldig trist at vi ikke har en maktfaktor i norsk fotball fra Drammen til Skien. Alvum og Co. Gjennom iherdig arbeid på sommeren, våren, sommeren, sensommeren 98, fikk byen med seg, næringslivet, byen, fotballen med seg på lave Sandefjord fotball, så var det klart en betydelig innsats og betydelig satsing. Klubben valgte Trond Skrede som trener. Jeg tror det var i den fasen de var den gangen klokt. Trond Skrede var flink, veldig flink til å samordne Runar og ballklubbmiljøet, som var det dette laget sprang ut ifra. Og fikk laget sportslig sett, klubben sportslig sett på skinner. Hva er det for en by å ha et lag i tippeligaen? Nei, det ligger jo i begrepet by. Jeg mener, det vanskelig å være by uten å ha et lag i tippeligaen, og omvendt. Når du by, så må du ta ansvar for å ha et lag i tippeligaen. Så det en stor glede og helt nødvendig, egentlig. Så en diskusjon nå om hvor alle kan kalle seg for byer, så synes jeg først tenker å skaffe seg et lag i tippeligaen for å erklære seg som by. Det tror jeg er viktig. Guttene! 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 Det jubel på tribunen, men guttene i form. Vi klare for hvilket lag som helst, vi banker dem med skår. Hvis det et lag der ute som klar for å slåss, så får en komme på samme fjord for å bry seg på. Sandefjord rykka ned. Så nå det på tide å gjøre noe med det. Vi skal slåss, vi skal kjempe, vi skal opp på topp igjen. Vi drømmer om champion. Ja, jeg synes Sandefjord har lagt et veldig fint grunnlag. Og det at for det første så klubben nå veldrevet på alle måter. Det et godt gammelt norsk ord som heter tæring etter næring, og det tror jeg gir resultater på sikt også. Og så gjelder det selvfølgelig om at man lykkes på banen. Det kan bety at en Bjørntvedt, at han
holde seg frisk nå over lang tid. At Tom Nordli bruker all sin fysiske tyngde og intellektuelle tyngde I å få frem det beste I mannskapet, så at du slipper å få en Øystein Ulsnes eller andre inn på venstrebekken, eller at Tom Nordli vil må spille selv, det ville vært en katastrofe. Dette for tidlig med fireren, det blir for stort mellomrom. Når det ikke kommer truende løp, så må vi stå lenger. For her I Sandefjord så det veldig mye som står på spill. Når kvalifiseringen til tippeligaen dras I gang nå I ettermiddag. Og det vel ingen overdrivelse å si at dette handler om skandale eller sensasjon. Færas der I midtunderlig, foran mål. Fra Thorsen, fra spissvinkel. Får det med til. Keeper blir stående. Hva da? Redning nesten på strek igjen. Kjempemulighet for Sandefjord som starter innover. Løftet den over nu. Stopper! Slår tidlig langt, men kommer etter og vinner av ballen. Det Sandefjord som det beste laget akkurat nå. Tørte ikke å ta med hendene, bare da. Ja, det må være fordi at det et angrep. Kan ikke se noe. Sandefjord det beste laget I dag. RV erklærer jeg sponsorkøppen for åpnet. Takk til Sandefjord fotball for den innsatsen dere har gjort av egen innsats. Dere fikk ansvar for hele gjennomføringen. Og lykke til dere og til breddefotballen. Hele Sandefjord synes vi gjorde det riktige. Og med disse ordene så erklærer jeg denne første kunstgressbanen for offisielt åpnet. Hvordan var det året da Tromsø var I første divisjon? Nei, det var grusomt år. Det var et helt forferdelig år. Og folk var helt nervevrak hele året som vi skulle klare å røkke opp. Og jeg sa det sterkeste synet jeg ser I mitt liv her I Tromsø. Det var noen voksne mennesker stod I snykov og gråt sine modige tårer på Alfheim når vi klarte å røkke opp det lille scenen igjen. Så viktig det. Det blir nervepirrende. Jeg nervøs nå. Vi blå, vi blå. Mye. Det kan gi et opptur for hele byen. Nå har vi virkelig muligheter til å sette Sandefjord på kartet, og det skal vi utnytte godt. Ja, det klart. Det blir kjempespennende for byen. Det blir en enorm stemning, og det man kommer til å merke at første divisjon og tippeligaen, det to forskjellige verdener. Så dette betyr masse for byen, og masse lokalpatriotisme tror jeg kommer til å våkne opp. Så det veldig bra for Sandefjord dette her. Støtter det mitt dikt og til.